Har du noen gang prøvd å stå på smøreski uten smøring? Det kan bli skikkelig dumt. Og sånn er det med motorolje på bilen din også. Etter mange nok kilometer forsvinner smøreevnen. Motoren må jobbe unødvendig hardt for å få deg frem. Hos oljeskifteren bruker vi alltid olje og filter fra øverste hylle. Og vi har masse forskjellige oljer for å gi akkurat din bil det den vil ha for å yte maks. Og det er viktig at den får det den vil ha også, for da går bilen billigere, lengre og mer miljøvennlig. Så stikk innom deg vel!